Da er det, må være Norges mest iuga BMIL-fan. Er dere klare for finale på tribunen i dag? I dag skal vi gi alt. Vi har ligget i trening nå i flere uker, så dette blir bra. Ja, men da ønsker vi dere lykke til i finalen, og så får dere juble litt ekstra der inne. Det skal vi gjøre. Heia BMIL! Ja, og inn døra da så kom grei målespiller Julian. Og Julian, tar damene gullet i dag? Ja, det regner jeg med. Hvem er det så, hva blir stillingen, og hvem setter det avgjørende målet? Jeg tror det blir 7-3. Ja, det blir såpass? 7-3. Ja, men da regner vi med at du kommer med noe heier opp. Få se. Jeg ønsker videre lykke til, Julian. Samme supportergjengen til BMIL, og gutter, blir det gull i dag? Ja, vi tenker det. Ja, hvor mye vinner dem? 5-2. 5-2? Hvem som skårer da? Vi håper Camilla. Mange skårer hun? 2, og så putter Thea 1. Kan vi få et lite heier opp sånn helt på slutten her, eller? Ja. Ja, ok. Takk skal dere ha. I motsatt leir så har vi finnet grei måle, så gutter, blir det gull på grei måles i dag? Ja. Hvor mye vinner de da? Vi vet ikke. Men klarer de å vinne etter 3 perioder, eller må de ha straffer? De kommer vinner. Vinne overlegent. Overlegent? Kan vi få et heia-rop sånn helt på slutten, eller heia MG? Heia MG! Ja, det er bra. Takk skal dere ha.